Ja, da vi her på til Olas YouTube-kanal. Velkommen, Runar Hollerud. Takk for det, Ola. Det en ære å ha deg med, sånn at andre folk også får se og høre hvem du er. Du har skrevet masse gode og forståelige leserinnlegg. De så bra at jeg tror det til mange kan oppfattes som veldig sårt, for du treffer på veldig gode punkt der. Kan du fortelle litt om deg selv? Først må jeg si takk for hyggelig intro. Jo, jeg skal si litt om meg selv, og jeg kommer for så vidt fra samme sted som alle andre. Jeg prøver ikke å framstå som noe bedre enn alle andre, selv om jeg litt krass i mine uttalelser ofte. Jeg har vært en ung mann med statusjag og hatt sans for raske biler og partyliv og alt som jeg. Så jeg ikke noe uskyldig på noe som helst måte der. Jeg drev et firma en gang i tiden, et entreprenørfirma. Drev med graving, sprenging, betongarbeider og så videre. Og så bygde vi en tomannsbolig i Bærum i 2006, var det vel, og da fikk jeg en aha-opplevelse på jobben, rett og slett. Det var et øyeblikk som endret mitt liv. Vi hadde bygd opp stillaser rundt denne eneboligen og skulle pusse fasadene der, og jeg står på øverste nivå på stillasen og ser en 10-12 meter ned i trappesakta, ned i betonggulvet i kjelleren, og da går det opp for meg det at her er det et land som ikke stemmer. Her har vi hatt fjellsprengere, gravemaskiner, vi har hatt betongpumpebiler, forskalingssnekkere, vi har hatt utallige mann i arbeid for å få opp dette huset, og vedkommende som skal bo i boligen, han bærer pizza. Han serverer pizza på Peppers Pizza. Da tenker jeg med meg selv at hvor mange pizzaer må du bære for å betale for alle ressursene som har vært i sving for å fullføre dette bygget? Da skjønte jeg at dette går ikke opp. Her er det et eller annet som ikke stemmer. Og jeg sa til meg selv at jeg må lære meg hvordan økonomien faktisk fungerer. For det må være et avvik mellom det vi blir fortalt, og hvordan det er i praksis. Og det var det. Ja. Hvordan har den reisen vært? Jeg sier at den reisen, den er som å gå gjennom et utallig antall dører som bare slår én vei. Når du har lært noe, så kan du ikke ulære det. Du kan jo ikke glemme det du har lært. Så du går gjennom mange luker som du ikke kan snu og ikke kan gå tilbake gjennom. Og det har vært veldig, veldig spesielt på veldig mange måter. Er det noen form for studier du har tatt? Ingen studier. Jeg har bare søkt informasjon av egen interesse. Selvsagt er det jo YouTube og internettet som har vært bidragsyteren. Og det er jo en vanvittig kilde til informasjon. Jeg har ingen økonomisk utdannelse. Jeg har aldri, ført regnskap. Jeg har ingen sånn bakgrunn i det hele tatt. Ingenting. Nei. Men hva er som du ser som faktisk dem som sitter og trottler på markedet ikke klarer å se? Da ber du meg egentlig å velge blant noen av disse dørene som jeg snakket om, som du ikke kan gå tilbake igjen etter å ha lært. Og det aller viktigste kanskje som
en av de viktigste tingene som jeg oppdaget, det jeg vil anbefale en YouTube-video som heter faktisk The Most Important Video You Will Ever See. Det ikke så veldig vanskelig å huske, så folk som har lyst til å gå på YouTube og lete etter den, de kan jo gjøre det. The Most Important Video You Will Ever See. Den tar rett og slett for seg noe så enkelt som effekten av renter. Det jo i religionen det jo forbudt med renter, og man kan stille seg spørsmål om kanskje mennesket har vært her før i historien, fordi når du legger renter på renter på renter på renter på renter over lang tid, så får du en utvikling i økonomien som kollapser under sin egen vekt, kan du si da. Mm. Og det er egentlig der vi står i dag. Ja, nå har jeg jo på en måte nære venner og som faktisk jobber innad i økonomien, og de klarer faktisk ikke å se hvor vi og de vet ikke hvor pengene kommer ifra en gang, og de jobber innen bank og finans. Hva det vi på tur inn i? Hva det vi står i? Vi har allerede opplevd på fredag som var en kredittørke. Det var en kredittørke som veltet Lehman Brothers i 2007-2008. Den forrige såkalte finanskrisen. Kredittørke betyr jo egentlig rett og slett at det ikke mer penger igjen i systemet. Bankene slutter å låne ut, og hele økonomien går i lås. Og det skjedde igjen. Det skjedde i 17. september i fjor, skjedde det for første gang etter finanskrisen. Det prøvde de også å sparke i gang igjen med det som heter repo-markedet i USA, som jeg har postet litt om for de som har lagt merke til meg. Repo-markedet har bare eskalert, blitt større og større. I går, på fredag var det vel, så trykket de 1,5 norsk oljefond for å sparke i gang økonomien. 1,5 gang vårt oljefond, jeg sjekket i stad. Det trykket den amerikanske sentralbanken opp i går for å holde liv i økonomien. Likevel ser det ikke ut til å virke. Wow. Så vi har noen ekstreme utfordringer foran oss. Mm. Vi skal komme mer detaljert inn på det der. Den herren skal ikke bli alt for lang. Jeg takker for nå, og så tar vi på en måte igjen litt mer detaljert, og så skal vi også følge markedet bit for bit. Så her har de muligheten til å få litt sånn forhistorie, og hvordan pengesystem og kredit, fiat-penger, alt sammen fungerer, og samtidig så skal vi prøve å holde oss oppdatert hva som skjer i markedet. Dette blir spennende. Ja, vi kan prøve. Supert. Da sier vi sånn. Og til dere der ute, del videoene. Kom med kommentarer. Send spørsmål. Ja. Det finnes ingen dumme spørsmål. Det finnes bare teite svar. Og da du som blir den teite. Hvis du ikke får til å svare dem skikkelig. Og det ikke jeg noe redd for. Så kom med, vi tar utfordringen. Så takk for oss. Skip ahoy. Ja, skip ahoy. Der ja.